Har du hørt om gammelusa og unglusa som satt i munnvika på en helgelending? Er det noe fra helgelending? Og unglusa sa, kan vi ikke løpe om kapp? Spring over på den andre siden av munnvika. Nei, sa noen gammelusa, var noe sliten og orket ikke der springa. Åh, vær så snill, unglusa, hadde frukt lyst til å springe litt og trene litt. Nei, jeg orker ikke, jeg er alt for gammel, sa gammelusa. Oi, jo, vær så snill, sa unglusa. Vær så snill, bare én gang. Ja, ja, tenkte noe gammelusa. Jeg kan jo gjøre det for den her ungdomlige entusiasmen. Og unglusa satt i gang. Den sa, klar, ferdig, gå. Ui, og pil til på andre siden av munnvika. Der satt allerede gammelusa. Ja, men hvordan har du klart det her, sa unglusa? Det er ikke mulig at du har sprunget fortere enn meg. Nå, ja, sa gammelusa. En ting har jeg nå lært meg. At på storkjeft av helgeleininga så er korteste veien rundt nakken.